Uklart. Dem er fine. Å faen, filmer du? Ja. Godt nyttår. Godt nyttår. Ja da. Faen, skal vi ta så nærme? Jævlar! Hva skjer med den nå? Eller hva er det den gjør? Jeg vet ikke. Hva faen er den smeller? Dårlig. Ja. Funker det dårlig? Herregud. Det funker bra. Herregud, for et dårlig kamera. Jeg ønsker meg nytt i januar. Ja. Oppa der, er du gal, eller? Det er jo sånn her Hvor er det den? Mamma, hold nå kjeft. Hva er det skjer du? Gikk det fint? Ja, forsiktig da. Se så tåkete! Så tåkete, jeg blir irritert. Hva er det? Wow! Kjenner ikke det noe flere? Det her bare være bakkegreier. Var det ikke det du sa? Oi, faen, jeg filmer. Ja, du ser at det kommer så tett. Ja. Nei. Og det er sånn hyler. Faen, den hyler.